کہیں ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے. تو مینا شاہ ریس ٹائمز کے برادر فور اف اول دس سے برکات فور اف اول نے ثواب لا اس اوسو سے نے درود پڑھنے ہیں لیے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم. نے لیے پروفیٹ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم اسک نیت المؤمن خیر من عملی also then true when this intention er bedre enn hans handling. Mine kjære islamske brødre, husk at uten god intensjon får man ikke belønning for en hvilken som helst god handling. Og desto flere gode intensjoner det er, desto mer sawab er det. Så la oss gjøre intensjon om at vi skal delta i dagens ijtima inshallah tabarak wa ta'ala for å tilfredsstille Allah azza wa jal. Vi skal være med ijtima for å lære kunnskap om islam inshallah azza wa jal. Og det vi lærer skal vi prøve å huske, og vi skal prøve å handle deretter inshallah azza wa jal. Jeg har også intensjon om at jeg skal gjøre bayan for å tilfredsstille Allah azza wa jal, for å rette på meg selv inshallah azza wa jal. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وبارك وسلم. من شهر الاسلام کے برادر بھی سامنے ادھاگی ان لیتنگن بڑی 11ویں شریف سورہ 11ویں شریف واہ سورہ 11ویں شریف پنو ہے یو دے ایڈن 11th ربیع الاخر اسلام کے مہینے ربیع الاخر سو میں تلکنتے تل عرس årlige markering av dagen til Sayyiduna Ghawse Pak Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Og så er vi så heldige at alhamdulillah våre kjære islamske bror Habib Javed Attari har sin valima forsamling i denne forsamlingen også. Mine kjære islamske brødre, inshallah tabarak wa ta'ala, i dagens korte norske bayan, før det blir urdu bayan, så skal vi høre litt om Sayyiduna Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu sin kunnskapsrike status. Hvor mye kunnskap hadde Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu? Vi skal inshallah tabarak wa ta'ala få høre litt om det. I så fall er det berettet av Sayyiduna Hafiz Abul Abbas Ahmad rahmatullahi ta'ala alayh. Han beretter at jeg med Allama Ibn Jawzi rahmatullahi ta'ala alayh, vi dro til forsamlingen ijtima til Sayyiduna Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu. Det er Sayyiduna حافظ ابو العباس احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور میں دم اڑے سیدنا علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. میں ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ علماء کرام ہیں ولشت میں دیتا نام ہے. میں علامہ جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ دار ولدستور امام فرسین تھی اور دس دار پلیئر علماء سما سب ات علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہمارے ولدستور عالم میں تھا کہ وہ کنسکاپ قرآن ہمارے ولدستور عالم میں تھا کہ وہ کنسکاپ حدیث ہمارے ولدستور عالم اور کمٹی کنسکاپ فقہ ہمارے ولدستور عالم اور کمٹی کنسکاپ جغرافی ہمارے ولدستور عالم اور کمٹی کنسکاپ میڈیسن. اس اوپر میں نے شاعر اسلام کے برادر دے برتے تھا سیدنا ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہس کریمت اچھرولی مانگے بکر اوسو سو میں پینے کی دا علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور سید الحافظ ابو العباس احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ دی درار تل سپو شاملنگن اجتماع تل سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ. ای اجتماع تل غوث پاک سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سو اڑے این قاری صاحب سم ریسی تیرے ات ویش پرا قرآن ہم جو تلاوت پرا قرآن مجید نورانا فیڈی میں دینے تلاوت دینے رسیتا شون مینے شاہرے اسلام کے برادر ہے. سو سٹارٹر سیدنا غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ میں سین بیان میں سین واز ہن رضی اللہ تعالی عنہ بیینر میں اوپر کلارے تفسیر اب دیتے ورشے سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ بیینر میں اوپر کلارے تفسیر اب دیتے انہیں ورشے سو ہم لے رسی تھیٹ انہیں تلاوت اور کاری صاحب علامہ حافظ ابو العباس رحمت اللہ تعالی علیہ ہن سی تل علامہ ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ یا سیدی او امام اڑی شنت میں دن تفسیر سم سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ برتے ہنسیا سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ ہن برتے ان تھل تفسیر سامے وش ہم فرکلار ان گا پہ نام موت ان تھل تفسیر سامے وش علامہ حافظ ابو العباس احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ سپر علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اڑی شنت میں دن تفسیر ہنسیا یا شنت میں دن تفسیر ہاں سپر این غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ پس سامنے ورشے مینے شاہر اسلام کے برادر ہے غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ پر اترین تل تفسیر سامنے ورشے
علامہ حافظ ابو العباس احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اڈیشن میں نے تفسیر ہنسی یا شریک فوچتڑی شریک فوچتڑی ہیل اد غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ برتت ال و تفسیر او اتو سمبش سیدنا حافظ ابو العباس رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اڑیشن پہ دن تفسیر ہنسی یا من غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ ہنس تو پری کے پو ال تفسیر من شعر اسلام کے برادر غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ لیک مر کے تل ورمی کیوں اس کا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ ہار ہم بے ادائم لکھ میرے تیت از ہم فوٹے لے ام بشتے تل اے ایت بشتہ قرآنن ہم فوٹے لے تفسیر ہم فوٹے لے الوے آلے رہ دے ہم فوٹے لے تھول 13, 14, 15, 16, 17, 18. Han fortsetter helt til 40 tafsir av samme vers, mine kjære islamske brødre. Og ikke nok med det. Når han forteller denne tafsir av Koranen, han forteller også hvem som har berettet denne tafsir, og hva de ordene i den ekte tafsir er. 40 hele forskjellige tafsir av en og samme vers, mine kjære islamske brødre. Allama ibn Jawzi rahmatullahi ta'ala alayh, som er en veldig stor alim, han har skrevet over 100, han har skrevet utrolig mange bøker. Han klarer å være med til 11. 11 tafsir av samme verset. Men Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu berette 29 tafsir til, som til og med Allama ibn Jawzi ikke var kjent med. Med dette finner vi ut hvor mye kunnskap Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu hadde. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وبارك وسلم من شعر اسلامسكي برادر او til egnet seg kunnskap islam det er veldig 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 viktig og våre ulama ikram de som har skrevet alle bøkene hvorfor snakker vi om dem i dag blant annet på grunn av de har tjent islam i mange i sitt liv Og i dag, i så mange århundre etterpå, til og med 1000 år etterpå, så sitter vi i Oslo i 2017 og snakker om Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu. Våres Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu tjente ilmedin hele livet sitt. Vi rekker ikke å fortelle alt, men jeg skal fortelle et par vakiat, og så går vi videre til neste bayan. Mine kjære islamske brødre, det er vanlig, det er naturlig, at man begynner å tilegne seg kunnskap når man blir litt moden. At det er ikke vanlig at et spedbarn begynner å lese bøker. Det er ikke vanlig at et spedbarn kan Koranen. Det er ikke vanlig. Det er veldig uvanlig hvis et spedbarn skulle kunne veldig mange kunnskap, han kunne ha peiling i masse forskjellige fagfelter. Det er uvanlig. Men våre Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu, hvilken status hadde Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu? Mine kjære islamske brødre, det skal vi inshallah tabarak wa ta'ala få høre om. Det er berettet at Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu, han er i veldig liten alder. Og Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu, er første dag i madrasa. Det er første dag han drar til masjid. Han er i en alder av 4-5 år. Veldig liten alder. Det som på urdu kalles rasme bismillah. Han skal i dag begynne å lese Koranen. Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu blir fulgt i madrasa. Han setter seg hos Qari sahab. Hør nyheter. Han setter seg hos Qari sahab. Det blir sagt til Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu at også les بسم الله الرحمن الرحيم غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ بھی نفر بسم الله الرحمن الرحيم میں سن سن اللہ اندرے بانا سپری کے دار مینے شاہر اسلام کے برادر غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ ہن پوچھتر ہن ہری لیتن اندرے پشت داگ مدرسن ہن بینر الف لام میم ہن لیسر ہیلے پشت سپارا ہن بینر سیاکول السفہا لیسر ہیلے اندرے سپارا تلک الرسل ہن لیسر ہیلے تردی سپارا فیارے فیمتے در پشت داگ مدرسن شتے شونے فولکا بلی اوبراسکت در پشت داگ مدرسن ہن ہر تشتینے لاتنے aldri les Koran før det 20. spara, 8. spara, 10. spara, 12. spara, 14. spara, 16. spara, 17. spara, mine kjære islamske brødre. Første dag i madrasan, Ghawse Pak radiyallahu ta'ala anhu, begynner fra bismillah, og han leser ferdig hele 18 pare der første dag i madrasan, mine kjære islamske brødre. Det blir spurt også, du er i så liten alder, uvanlig. Du er 4-5 år, første dag, vi skal lære deg bismillahirrahmanirrahim. Han leser hele 18 pare. Det blir spurt, hvor har du denne kunnskapen fra, min sønn? Sønnen av Ghawse Pak radiyallahu ta'ala, han forteller, for han er annerledes. Han er Allah azzawajal sin vali. Han sier at da jeg var i svangerskapet til min mor. Min mor, rahmatullahi ta'ala alayha, hun kunne 18 pare.
Empleadores y tierra aún para y sangresca pe inmensa vari magen hennes ya hörte henneres y tierra dem hoy a lärte alla disse aún para utna. Sallu ala al-habib sallallahu ta'ala ala muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa baraka wa sallam mina shari islamske brødre gosse pak radiyallahu ta'ala anhu begynner å tilegne seg kunnskap allerede når han i svangerskapet til sin mor rahmatullahi ta'ala alayha. Bare legg merke til gosse pak radiyallahu ta'ala anhu. I dette det stor lærdom for alle oss mine kjære islamske brødre. I dag vi brødre samlet her, det en shadiq i takrib, det en bryllup med fyll. Hvis vi menn klarer å danne flinke og oppdratte og kunnskapsrike kvinner, de som hjemme hos oss, så det fortsatt mulighet for at barna blir fromme og flinke fra dagen, mine kjære islamske brødre. For de første utdanningsplassen, institusjonen, det ikke barnehagen, det mors fang. Det mors fang, mine kjære islamske brødre. Og mannen, han har fått ansvaret for at han har ansvar for at hvis han gift, så det han som har ansvar for at kona tilegner seg kunnskap om islam, dens kunnskap hun trenger å vite. I dag tilstanden slik at vi selv vet jo ingenting. Hvordan skal vi danne kvinnene våre? Derfor det veldig viktig, mine kjære islamske brødre, at i Europa i dag, på Europanivå, det største problemet i dag, og det folk flest bekymret for, det våre barn. Hvordan skal vi danne våre barn? Men hvis vi har lyst til å ta vare på disse barna, mine kjære islamske brødre, så må vi gi oss tid, lære om islam, danne våre familier. Inshallah, tabarak wa ta'ala, dette vil føre til at våre kvinner blir bedre, og at neste generasjonene blir dannet islam, mine kjære islamske brødre. Sallu ala al-habib, sallallahu ta'ala ala muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Det veldig mye mer som kunne blitt sagt, om Ghosse Pak, radiyallahu ta'ala anhu. Men jeg avslutter denne bæren, med å bare gi denne tanken, mine kjære islamske brødre, at det veldig viktig, det obligatorisk for alle vi som sitter her, voksne, å lære kunnskap om islam etter våres tilstand. Det først for oss å lære om hvordan vi skal være far. Det først for oss å lære om hvordan vi skal være sønn. Det først for oss å lære hvis vi har lyst til å drive med business, hvilken regler islam har sagt om business. Derfor det veldig viktig at vi våkner opp og tar steget om å lære islam. Og det veldig viktig for oss å vite hvilke rettigheter vi har, eller kvinnen vår har over oss. For det det en utrolig mulighet for å lære, mine kjære islamske brødre, det deltatt av at islam i sin ijtima. At her blir det lært, her blir det undervist, her blir det dannet, og så det mulig at dere reiser med da'at islam i sin madni kapla 3 dager, inshallah, tabarak wa ta'ala. Dere vil lære så mye kunnskap, dere selv kommer til å si at alhamdulillahi ta'ala, i de 3 dagene har jeg lært så mye, at kanskje jeg hadde ikke lært hele mitt liv. Måtte Allah azza wa jalla stå fik til å lære noe fra dagens bæren, og til å bli sanne elsker av Ghosse Pak radiyallahu ta'ala anhu, og til å lære kunnskap om islam. Amin. Bijahin nabijil amin sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala al-habib sallallahu ta'ala.